Hello everyone, what's up? My name is Matheus, my nickname is BAGRECELOS. Today we're going to react to having Claremont on the best Sunblind. I have Thomas or Garrett. Oh my god. Let's go to the video. Oh, play. Hvem som klarer seg Okay. best som blind. Og oppgaven er akkurat som sist. Det er om å gjøre å komme seg her fra Slottsplassen og ned til Oslo S. my Det er jo God. rett fram utgangspunktet. Ja, og vi skal da kjøpe togbilletter til våre respektive hjembyer, som jo da er Halden og Sandefjord. Vi har da my fått God. utdelt hver vår førerhund. Du har fått, Sarek er min. og jeg har fått Candy. Ja, og dette her er veteraner. Dette er dyktige førerhunder, så vi kan aldri klage på dem. Nei, det er vår feil. hvis det What are skjer the gærent. chances of Forrige this gang så working? var det 49 sekunder Oh, som God. skilte vinner fra taper, og Nummi stakk av med seieren da. Det var norsk. This one Ok, Candy. and Foran. well. Oh, good dog. Sånn, ja. Bra. Oi, han fulgte igjen. Oi. Nei, vent. Da er du sjefen, så bare følger jeg deg. Så går The du rett dog's til Oslo good. S. Jeg tror Harald hadde bikkjer med litt mer fart i. Stopp. Oh. Det betyr jo ikke at det går noe fort med Harald. Selv om det går fort med bikkja. Oh my god. Nei, nå blir jeg jo forvirret. Hvorfor gikk du sånn rundt? Oh my god. Nå tror jeg slottet er der. Det betyr at Oslo S er der. Ok. Sarek, venstre. Venstre. I think it just talked to the dog. Candy, retning. Retning. Thomas har Reaksjon. med seg en eldre dame på Left side, dog. Og det kan jo enten gjøre at det går fort til mål, eller veldig sakte. Kom, Candy. Foran. Foran. Er dette foran? Ok. Oh my god. Jeg bare føler at det er feil, men ok, jeg stoler på det. Oh god. And the danger of sleeping on the ice. Oh god. Oh my Det god. er en litt sånn guffen følelse når Sarek setter Slow, opp farta, bro. så de begynner å løpe, og jeg vet det er... Oh, slowly. Oh my god. What? The baby, slowly. Hvordan gikk det? Oh my god. Og kan jeg få betale en ny? Oh my Men god. dette er ikke nedoverbakke, er det? Hvor er det du fører meg nå, Candy? This is crazy, bro. Kan det ikke være riktig? It is very crazy. Hallo! Oh my god. Nei, jeg tror jeg er midt på Karl Johan, ass. Jeg har i utgangspunktet bedre retningssans enn Nummis, Oh my god. Og hvor Oh går my jeg nå? god. Enten så er jeg på opp til Solli-plass, eller ned til Nationaltheatret, jeg vet ikke. Hva var det for noe? Sarek, venstre. Nei, nå er det trær. Jeg er blitt veldig glad i Sarek, men jeg synes han er litt vimsete. Just walking the middle of the street. Oh my god. Nå. Oh my leg. Sarek, ikke gå! Oh. Sarek! Get out, dog. Unnskyld, er det noen her? He ran Jeg away. har liksom den gyllene regel for svakesynte. Ikke mist bikkja. Og her er det sånn overganger. Det er mye bråk her, ass. The dog can't take it anymore. Der er du! Å, gode gutten min! Ai. Vent litt, jeg legger ut. Og nå er jeg helt retningsforvirret. Oh god. Det er jo logisk at dette er Karl Johan, for at det er jo Oh et my bredt god. fortøy. This is crazy, bro. Oh my god. Unnskyld. Nå vet jeg ikke hvor jeg er, ass. Satan. Retning rundt. Karl Johan, finn vei. Rundt. Oh Da følger my jeg god. et bygg. Men hvilket bygg? Oh my god. Hvor
Oh, is it a car? Is that the car too? The worst thing is that it feeling like it then can really hurt you. Excuse me? Hvor er jeg nå? Rådhuset. Er jeg på rådhuset? Herregud, nå er jeg i en god flow her. Oh! Ja, satan. Unnskyld, klokke. Oh god! Oh my god! Nå må vi speede opp. Jeg Oh er my ikke God. halvveis engang. Hva er det her for noe? Hva er det her, da? Hæ? Nå må jeg bare ikke surre. This nå. is crazy, bro. Nå føler jeg nærme Oslo S veldig. Unnskyld. Oslo S, er det her, eller? Takk, takk, takk. Oi. Det er helt optimalt når det kommer andre hunder. Jeg setter før. Setter jeg sånn. Har du bjeffer på? Er det en annen bikkje, eller? Oi. Å, fuck. This is crazy, bro. Oh my god. Og så har du sånn her linje du kan holde staven på. Se her. Ah, så lurt! Takk! Jeg er inni et... Oi, unnskyld! Jeg er kommet til NSBs billettkontor. Ja, ja, Er jeg fremme nå? det er du. Er jeg kommet fra? Helt riktig. Det var fantastisk. Oh my god. Å, det var deilig. Hei, takk for hjelpen. Oh, Herre, jeg har brukt 3 timer, eller? Må skryte av han her, da. oh, good dog, good dog. Tusen takk, Sara. Good boy. Oh, Sarek. Oh my. Retning rundt. Var det noe? Oh my god. What a prank that ass was. Sorry. Imagine that the challenge called you. This is practically impossible. Absolutely impossible. The danger they took was crazy. Imagine that. I really called it. Don't do it. What about you? But poor dog, we just wanted to play for a few hours. Oh, oh my god. Oh god. Oh, good prank, good prank, good prank. I like it. But what did you think? Leave it in the comments. Subscribe to the channel, like the video, and don't forget, new videos every day. You won BAGRECELOS reacts. Bye bye, see you the next time.